Hallo, jeg ønsker dere en velkommen til min kanal. Det er lenge siden jeg smakker på noe på den kanalen her. Jeg skal vise dere saft. Litt forskjellige typer saft. Og da begynner vi med litt sånn fruktig og ja, litt sånn utenom sesongen og litt i sesongen. Og, ja, jeg har en god samling her nå, så da, som jeg tenkte jeg skulle bli ferdig å drikke opp. Så, men jeg vil gjerne vise dere det, hva jeg har for noe da. Da begynner vi. Ja, nå skal jeg legge på meg glass her, for jeg slipper å ha det midt i blandingen på kameraen jeg filmer her. Nå skal jeg prøve de safttypen her og vise dere nå. Jeg har aldri hatt en stund noe av de. Den grønne, den har liksom fruktsmak. Så den kan vi begynne med, og så tar vi og fortsetter med den rosa. Og så jobber vi oss mot lemonaden, den gule. Og så tar vi julebrusaft her, siste jeg har igjen. Husholdningssaft. Champagne, frukt, festsaft. Så har vi sånn spraytaktig smak. Lemon lime smak. Så har vi Zero. Rio, hva står det der? Også fra Brasil. Frukt fra Brasil står det der, så det er noen tropiske greier. Og så har vi orange and mango fra Eldorado. Og så har vi fra Coop, smak av jordbær med vannmelon. Og så har vi den med bringebærsmak. Så har vi den nye Fun Light med limited edition kull cola. Og så har vi fra Coop igjen, fri. Altså det betyr at det er utsukker. Cola og sitronsmak. Og så har vi den fra Zero, som jeg synes er veldig god. Den også har kommet ut i år. Men flere av de her går ut i, har gått ut, eller går ut nå ganske snart. Så jeg drikker ganske mye saft. Brus er ikke så mye lenger. Så du kan også lage hjemmelagd brus ut av de greiene her. Noe som ikke jeg gjør lenger. Så her har vi i hvert fall første kandidat. Nå skal jeg prøve de. Det er 14 stykker totalt, så jeg skal bare ta en liten skvett i de glassene der om gangen. Så jeg får få en slurk eller to ut av her. Så nå skal jeg prøve den grønne til Fun Light. Det ser ikke grønn ut derfra, men den er grønn da. Det har gått litt over tiden, men det blåser, det er ikke farlig. Jeg skal ikke selge det her allikevel, så. Jeg liker den selv med sånn kiwi eller pæresmaken, synes jeg da. Litt fruktig. Men jeg greier ikke å scanne og avsløre den, da får det stå scan-kode her. Sånn, ja. Det gidder ikke jeg. Så da tar jeg den siste slurken her. Det er god den. Da fortsetter vi. Ja, nå prøver vi den rosa. Det er også en sånn scanne-kode på. Men jeg husker ikke navnet, hva som frukt var. Men jeg minner litt om bringebær også. Litt tropisk frukt. Jeg liker ikke å ha det så konsentrert i smaken. Uansett, veldig god saft. Om du får kjøpt den fortsatt, det vet jeg ikke. Kan enda gått ut. Men jeg kan anbefale den på det. Så prøver vi lemonade-smaken. Det er ikke så mye lukt på det her, for det er ikke brus. Det smaker sånn amerikansk lemonade. Så halvbiter. Det er ikke noe for alle, tydeligvis, men det går det også. Det er det som er gamle stå ut av de, så den er vel, jeg skal se. Andre i 12.2021, så den er godt og vel over halvår gammelt. Ja, 9 måneder da. Ikke livsfarlig å ha det, som jeg sier. Det er ikke noe å bli paranoid og bli redd ut av.
Det er ikke så søtt, men det kan passe. Ja, jordbærsaft. Ser ikke sånn ut, men det er sant. Den er fruktig og god. For jeg drakk opp de fra Zero. Jeg hadde bare et par stykker av de. Mens de her endte vi opp med å kjøpe 10 stykker av 10-12 stykker av i fjor. Jeg fikk solgt en 5-6 stykker av de. Jeg tenkte ikke så mye på det, men bare litt. Ja, den også er god. Ja, nå har vi husholdningssaft fra Funlight. Du kjenner det er kunstig smak, men du kjenner også at det er husholdningssaft. Så den er sånn... Sånn universalsaft da. Så har vi fruktfest, altså champagne-saft fra Fundite. Det er litt surere enn champagne-saft, eller vil jeg fargesalt opp til vilde bryst da. Men den duger den også fortsatt. Det er ikke så mye over datoen. Den er... Jo, den er faktisk litt eldre enn den gule lemonaden, men det er ikke noe fare på ferie. Jeg får bare drikke den. Så er det eldste først, og så jobber jeg meg nedover. Halvparten av de er ganske nye nå, så... Jeg liker å prøve nye ting, jeg vet. Så nå er jeg på syvende, nå er jeg på... Lemon & Lime, Brilliant Lemon & Lime fra Funlight. Og en 7-up variant. Ja, 7-up kunne også vært, men det er Sprite da, synes jeg da. Veldig god den også. Vi har det rape her, for den har fått litt luft imellom også. Men her har vi en av de nyere til Zero. Rio, som de har kalt den for også. Ny smak. Fruits of Brazil. Tropisk frukt. Veldig god. Kan anbefale den. Hvis du fortsatt finner den. Ja, jeg tror det. Sånn. Her er Eldorado Go. Med apelsin og personfrukt. Også veldig god. Den er fast. Den får kjøpt deg hele tiden i butikken. Kan jeg bare få den. Sånn er det Coop. Fri. Med smak av jordbær og vannmelon. Første gang smaker den. Jeg vet ikke, Coop-saften har den eneste av en veldig kunstig smak. Men vi prøver. Jeg er veldig forsiktig med å blande det for hardt ut. Det smaker veldig kunstig, ja. Smaker den jordbær vannmelon, tror du? Det er en snedig blanding. Ja, men det er mer jeg kan befalle. Så nå skal vi ta den Coop-safta, fri, uten sukker, med bringbær smak. Og
Håper ikke den er ikke like kunstig. Nå som jeg tenker på den der, den er sikkert veldig sur. Nei, det var den ikke. Det var besk. Den smaker en bringbær. Det var så bitt det smaker en bringbær ut av det. Veldig kunstig. Jeg skal si, jeg drikker ikke opp alle glassene, jeg tømmer ut. Jeg må ta en slurke og vise dere. Nei, det her var ikke noe grann godt i det hele tatt. Så de kolpsaftene, så langt. Vi tar colaen etter hvert på å vise oss den der. Jeg ønsker å vise dere at jeg heller opp i den colaen. Kul cola fra Funlight. Og den her lukter skikkelig cola ut da. Jeg vil ikke ha for mye oppi, for jeg skal ikke drekke for mye av det her nå. Bare åpne den opp og kjenne på den. Så har jeg noe vann på den da. Så, bakre passer vi blandet det her. Hva smaker vi? Ja, den var god. Den smaker faktisk mer cola enn den. Ræl, skal vi se. Nå skal vi brette opp på Zeroen før vi går opp på Coop sin som vi avsluttet med. Veldig god smaken. Nå tar vi Zero sin cola som jeg hadde åpnet før. Ta litt av den oppi ned. Litt ut da. Forhandler. Greit, da blander jeg vann inn. Her er det litt mørkere, litt mer mektig virker det som. Det smaker på den da. Den der er kriminellt god altså. Så er det den da. Jeg bare dukter på de. Der dukter det cola ut av den. Og den. Den tar seg cola, men litt annen type cola. Begge de har sablet gode, men helt sikkert. Så den til Zero. For å takke den, den er ikke fin igjen da. Den er vanskelig å få tak i. Det var bare en innan, den hele halvflaske her igjen. Så den skal jeg drekke ut på høsten. Den her, helt ny. Den skal jeg selvfølgelig drekke inn mellom. Og så kommer den her nå hvert øyeblikk. Sånn, holdt meg den her. Jeg har smakt den en gang før. Det er daimsmak, eller sitronsmak igjen også. Litt til. Veldig tynn, men samtidig veldig konsentrert. Det er på sånn blanding vi har blandet oppi her. Det lukter nok cola da, men det er noe skikkelig kunstig greie. Må vi se. Det var rett og slett farven. Se. Ja, det blir for surt. Smaker helt. Jeg kan ikke anbefale Coop-saften i hele tatt. Jeg har ikke handlet så mye på Coop de siste årene. Mest Kiwi. Meny. Og Spar. Og så kommer Rema 1000. Joker og andre steder har jeg vært innom også. Men jeg holder meg til de faste merkene. Coop-saften. Aldri mer. Åh, vet ikke at det er noe sur dritt. Åh! Vet, hva har vi lært i dag? Jo, vi har lært at de safttypene vi har drekt i dag, enten så er det Fun,
Fun Night, om det er helt nye, eller om de er litt over datoen, eller om det er Eldorado, eller om det er Zero sine, så smaker det i hvert fall ordentlig god saft. Ja, vi alle liker ikke alle smakene, det er jo greit, men de til Coop, jeg kommer til å ha de her ferdig. Så, men likevel, det er de jeg kommer til å prioritere minst. Så, men jeg har vist dere det. Jeg tar fett å bli ferdig med andre ting her, og så får videoen ut. Jeg kjøper ikke saftflaske bare for å lage video ut av det. Jeg kjøper for å smake på det. Og så anmelder jeg den deretter. Jeg vet hvordan alt smaker nå. Coop. Alt andre opp. Så, som sagt, brus og sånn har jeg ikke så mye av lenger. Jeg kjøpte brettet med Fanta Raspberry No Sugar. Kjøpte noen før til å begynne med, også noen med citronsmak, og for å prøve de. Jeg drikker ikke så mye brus lenger. Dama og jeg vil kjøpe inn et brett, så hun kan ha her. Jeg også har brusmaskinen min, men jeg har ikke brukt den på et par år. Greit, da får jeg se på de andre videoene mine som kommer ut. Av noe Urbex. Noe, ja, sideprosjekter jeg har hoppet med i de siste par årene nå. Mye materiale jeg har laget nå, mange prosjekter på en gang. Derfor har jeg ikke hatt så mye tid til å reise rundt med folk, spesielt med den andre jeg har gjort med før. Og så er det hatt noen harddisk utfordringer i fjor høst, og så nå på nyåret en gang. Så jeg mistet noe materiale, ikke veldig mye heldigvis. Og jeg har hatt nok med privatlivet og andre ting. Så følg med, det kommer noen interessante videoer etter hvert. Så sier jeg tusen takk til følgerne mine, som er tålmodige og venter og ikke har dårlig tid. Jeg blir selvfølgelig å ha flere følgere, det er ikke det. Nå nærmer jeg meg 1000 videoer. Og når jeg kommer til de 1000, eller video nummer 1000, så vil jeg prøve å få lage en jubileumsvideo ut av det etter hvert. Men etterpå det igjen, så tenker jeg tar en liten pause på YouTube. Ikke bare en måned, men jeg tror jeg tar en, ja, jeg vet ikke hvor lenge det blir, men jeg har denne filmstudiet mitt også, som jeg har holdt på med en stund, som blir, som jeg kommer til å bruke tid på. Jeg har blitt kjent med folk i media, som de har holdt på med film og TV i flere mange år, så jeg kommer til å samarbeide med de, og andre folk som er i media, som jeg nevnte. Men uansett, følg med på videoen som kommer etter hvert. Jeg tror dere kommer til å like det. Ha en fortsatt god høst, også sommer og høst og vinter, og ut året. Så private videoer, vil si blogger, kommer etter hvert. Men det er ikke for private. Så det er ikke noe jeg holder på med til vanlig. Jeg håper dere setter pris på det, og gi en tommel opp. Ha det godt.